Hallo, i denne videoen skal jeg forklare deg hvordan du skriver en enkel essay. Hvis du ikke vet hva en essay er, så er det da en tekst som handler om et visst tema. Og den kan bli sett opp på forskjellige måter, men jeg skal forklare deg da hvordan en kort essay bør skrives. Essay blir brukt helt fra barneskolen, og de kan, i sånne små essay kan da være fra 3 til 4 sider, og det er inkluderende kilder. Og Excel kan da for eksempel når du begynner å få karakterer strekke deg opp, men også hvis du skriver veldig dårlig en, så kan du da trekke deg ned hvis læreren lurer på hvor du bør være i karaktersetting. Det første du må gjøre når du har en essay er da å ha et tema, og når du har fått et tema så må du da starte med en introduksjon til dette temaet. I denne introduksjonen så må du da i hvert fall ha i hvert fall 3 linjer, og den siste delen du skriver bør i hvert fall være en sånn her forklaring om hva du skal svare på i løpet av din essay. Hvis du ikke har det, så blir det bare en tekst, men ikke en ordentlig essay. En kort essay bør ha minst 5 avsnitt. Det første avsnittet bør være introduksjonen, selvfølgelig, og så er det 3 hovedavsnitt, der de da forklarer tema, og dermed så har du en konklusjon, der du da sier hva du har kommet fram til. Det første avsnittet bør ha et godt argument eller en forklaring, og ikke gå for mye inn i dybden, men fortsatt en liten smakebit på hva resten av din essay kommer til å være om. For ditt andre avsnitt bør du komme med enda et punkt hvis du skriver en kort essay. Det punktet bør være like tydelig som det første, men kanskje litt mer forklarende og litt mer i dybden. Hadde det vært en argumenterende tekst, burde det vært et avsnitt for sterkere argument. Så det hva jeg gjorde nå? Det var å gå av tema, og i en essay skal du aldri gå av tema. Du bør holde til tema, og avsnittene bør ikke være for lange og for somlete. Et godt avsnitt er da for eksempel mellom 3 til 8 linjer, hvor første setning er en kort forklaring på hva avsnittet skal være om, og den siste setningen understreker hva avsnittet faktisk var om. Nå som du har skrevet en introduksjon og 2 avsnitt, så kommer det tredje avsnitt, den som er det siste avsnittet som før det kom til konklusjonen. Det avsnittet bør være veldig klar, men fortsatt ikke få de andre 2 avsnittene til å høres tomme ut eller bleke. Nå som dine 3 avsnitt er skrevet og klare, så må du sjekke gjennom staving og grammatikk. Du sier kanskje, ja, men jeg har sjekket den jeg har skrevet, men nei. Som du kanskje ser gjennom din tekst, så kanskje den ikke alltid er det beste. Som med Microsoft Word, så kommer den med forslag med understrekning, men det betyr ikke alltid at det er det beste valget. Ditt aller siste avsnitt i en essay er dedikert til å komme med en konklusjon. I en konklusjon bør du reflektere hva du har skrevet om, og en konklusjon kan være i varierende lengde, men det bør minimum være på 3 linjer. Ellers så ser den veldig kort ut og ikke klar. Det ser ut som du ikke har virkelig tenkt gjennom noe. Et avsnitt kan da også ha en skilleliste liggende under, med alle skiller du har brukt. For eksempel hvis du har fått fakta fra en viss nettside eller ikke. Og når du blir eldre, så forventer lærerne at du har en skilleliste satt opp i noe som kalles APA-format. Og det er spesielt hvis du har sitat. Jeg kan da senere vise hvordan du bruker APA i en annen video.